You know, I like sailing. And it's a very special way of moving from place to place, because when you are sailing, you are doing things. You know, you look at the wind, you look at the waves. Pensjonisttilværelsen er for mange i Norge ensbetydende med å endelig kunne gjøre det man vil. 66 år gamle Harald Kristvik gjorde nettopp det. Han tilbringer 5 måneder i året på seilbåten Mira. My wife say, you know, that priority 1 is my daughter, priority 2 is the boat, priority 3 is her. Så mye tid alene får en pensjonert mann til å tenke. And like she says, it's very few understands eternity, and it's I think that's very few really does, and I don't know if I do, but I can see the seas and I can look upon the heavens, but to understand the eternity, I don't know if I do. Kristvik er en nøyaktig mann og planlegger hver tur med kart og GPS. Det er vinden som bestemmer retningen og hvor Kristvik igjen ankrer opp. De to danner et godt par. Vi fit together. I know the boat, and it might be that the boat know me, you know. Men noen ganger sniker ensomheten inn i byssa. Likevel mener Kristvik at det ikke er en følge av hans enslige båtliv. Å føle seg ensom og å være det er svært forskjellige ting. If you are alone on land, you can feel lonely. If you are alone here, you can feel lonely. But sometimes, you know, it's like everyone else. Sometimes you like company, sometimes you don't. Turen hjem til hus og kone er nær. Kristvik mangler bare en god medvind før han kan sette seil. Han gleder seg allerede til neste års tur, og er fullt klar over at han har båt på hjernen. So this is for my wife, really, you know. And what it says is that if you want a life with no complications and no problems, don't marry a man with a boat.